3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Jeg er så rørt av den sangen her. Jeg synes den er helt fantastisk. Dette her er en ungdoms, typisk ungdoms-disco-dance-låt. Men jeg synes den er så vakker og flott, og monumental. Altså, skjønner du hva jeg mener? Altså, den er svær, den er større, larger than life-aktig sang. Dette er Swedish House. Du, det er et begrep som har blitt brukt veldig mye i min omgangskrets den siste, og jeg spurte den som står meg nærmest, min kone, hva det betyr. Ja. Hun kunne ikke forklare hva det betyr. Hva er larger than life? Altså, det er noe som er større enn deg selv. Altså, det er så stort at du nesten ikke klarer å ta det inn. Akkurat som hvis du ser Armageddon foregå på horisonten, så tenker du, fy shit, pokker, dæven, dette her er noe større enn meg. Dette her er større enn jeg klarer å ta inn. Når bruker jeg det? For eksempel når dere er med damene og de føder inne på fødeavdelingen, så får du en datter, Tore, og da har du en sånn larger than life opplevelse. Det må jo være, altså, jeg har aldri hørt om noe et større paradoks i hele mitt liv, at det å føde et barn er larger than life. Det opplevelsen du får av det er jo det er jo larger than life. Og min opplevelse er larger. Det er noe som er utenfor deg selv. Å, herregud. Ut av deg selv opplevelse, som Ravi ville sagt. Som Ravi ville sagt det, en ut av deg selv opplevelse. Jeg synes likevel ikke det er helt presist definert, så jeg kommer ikke til å bruke det. Uansett vil jeg si at denne sangen her, Don't You Worry Child med Swedish House Mafia, er en av mine radiofavoritter, har vært det hele siden den kom på listene. Og vi snakket så vidt om musikkvideoen til denne sangen her, som er bare, den er så den er så svær. Det er larger than life, den også. Nå begynner jeg å skjønne det. Du begynner å skjønne hva det dreier seg om nå. Hvis du ikke har sett den videoen, så vil man, selv om man hater Swedish House Mafia, så vil man bli glad av den videoen. Hvis jeg skal være litt negativ her nå, jeg har ikke sett videoen, men at jeg skjønner også det suggererende som denne melodien har, eller låten, den fanger meg, den nesten hypnotiserer meg. Er du ikke enig i det? Ja, jeg synes på en måte at det er litt sånn som jeg tror kanskje det var i 1938-39, når nazismen var i ferd med å bygge seg opp. Hvis du kunne velge fritt, ville du vært på et massemøte med Hitler, eller vært på en Swedish House Mafia-konsert? Det siste uten tvil. Men det er jo gøy å være på massemøtet med Adolf Hitler. Det er litt gøy å være på massemøtet. Ok, så opplevelse da, hvis man måtte klart oss. Blir starstruck, altså bare Barack Obama går og legger deg hvis jeg har sett Adolf Hitler i virkeligheten. Men jeg hadde nektet å si heil. Jeg hadde ikke sagt heil, jeg tror du hadde fått en kolbe i bakgrunnen. Ja, det er det jeg frykter. Det er lov å være på massemønstring. Jeg tror det viktigste for Hitler og for Himmler og Göring og alle de andre som organiserte dette, var vel at det kom mange. Ja. Det var alfa og omega. Men jeg tror det var veldig, veldig viktig å bevise alle også at dette var det riktige og sånn. Men hvis jeg kunne bare delta som presse fra NRK liksom, og sagt at jeg heiler ikke jeg for det, at jeg er bare her for å dekke eventen. Men du er likevel veldig interessert å gå på Swedish House Mafia. Var det for Ungdommens Radioavis, eller som eksisterte på den tiden? ABRS. Jeg dekker bare denne massemønstringen, Adolf Hitlers massemønstring for ABRS. Så veikt, du må jo tørre å gå på en massemønstring med Adolf Hitler. Nei, det virker skummelt. Nei, kom igjen, mann. Men det jeg tenker på er... Altså, du blir jo ikke en SS-offiser av det. Det verste problemet er sånn, hvordan er toalettforholden der? Er det lett å komme seg til en do? Hvor går det an å kjøpe seg en liten snack? En hamburger for eksempel, hvis man blir sulten? Er det litt sånn som på Øya-festivalen? Ja. Er det organisert på den samme måten? Eller er det sånn at man må stå og tisse på seg selv? Ja, det lurer jeg også på. Da må jeg bare fortelle at jeg har vært på konsert i det tyske riket. Altså Das Reich Coldplay-konsert Radiohead-konsert men det var snakk om å ha orden i syskrinene. Det var altså små menn, altså helt vanlige størrelse menn, gikk rundt med en tank med øl på ryggen og fylte opp i alle glassene til alle som stod rundt. Så er det noe jeg tror fungerer, så er det infrastrukturen i massemønstringen til Hitler. Det nærmeste jeg har vært på en sånn en type konsert eller sånn massesuggestjon med psykose, det var at når Tore jeg var på Slipknot-konsert, når vi måtte knele på knær i, på HV. Nei, på spektrum. Vi knelte ikke. Du bøyde deg litt. Det er litt den samme historien som vi snakket om i går, sånn som vi snakket om Soundgarden-konserten i går, som ikke ble noe av på grunn av forskjellige ting, men at jeg hadde skaffet billetter til den Slipknot-konserten, og så kunne ikke jeg da også, husker du det? Ja, det var sånn. Det er Slipknot-konsert, vi må gå på det. Så ble ikke jeg med, men dere dro og knelte da foran Corey Taylor og hele gjengen. I hvert fall greit å si
ettertid når ingen av de andre husker det. Jeg tror jeg skaffet vel deg den Toyotaen din der. Jeg kjøpte jo et til deg. Jeg sa ikke sånn at jeg kjøpte billetten der. Jeg sa at det var jeg som tok initiativet til den Slipknot-konserten. Det virker så du steiner en sånn fyr som har masse gode ideer, initiativ, tar, la oss gjøre dette, ja. Så backer du de siste. Men dere fikk en helt uforglemmelig Slipknot-konsert. Ja, at vi hadde det fett. THET. Tilbake til Swedish House Mafia. Jeg synes det er trist å se at de har på en måte lagt opp, de har gitt seg. For det er sant det som skjer i videoen. Ja, det er sant det som skjer i videoen. Ja. Don't you worry, child, altså. Ja. Ja. Hvis dette er Radioresepsjonen, velkommen skal du være, kjære lytter. Vi skal ha dilemmas i dag, og når vi har dilemmas, denne spalten, så er vi litt avhengig, vi, rett og slett, av du som hører på sender inn dilemmaer til oss. Og et dilemma, Bjarte, har du lyst til å lett fattelig forklare det? Ja, det skal jeg lett forklare. Det er et valg mellom to onder. Kan også være et valg mellom to goder. Ja. Vi må velge da en av godene eller ondene. Mm. Det kan også være et trilemma. Ja, hvis det er et valg mellom for eksempel et gode og et onde, så er det det vi kaller tungt på denne siden. Ja, det er sånn. For da må man alltid velge gode, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja. Trilemma er også mulig, og jeg tror det meste vi har hatt er oktalemma, som er åtte lemmaer satt opp mot hverandre. Det er vanskelig å balansere. Det er veldig vanskelig. Det kan jo hende man velger det negativt, altså onde, hvis man er jævla dark, det syns. Ja, ja, det er. Hvis det er utrolig dark, så kan hende velge det. Ja. Kommer litt an på hva det er, ja. Ja, det gjør det, altså. Ja, det gjør det. Send oss ditt dilemma. Sånn som massemønstring og Swedish House Mafia-konsert. Ja, plutselig. Mm. For dere var det tungt på den ene siden. Ja, men det er mye darker å dra. Altså, jeg skjønner det, selv om Swedish House Mafia var et stort svensk DJ-band, ja. Så er det litt sånn, det er litt mer på en måte sånn historisk stas å ha vært med på en Hitler-massemønstring. Ja. 1987 koloresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Når du sender et dilemma, for hvis du ikke har et dilemma klart, så lag et dilemma da. Det kan vel være like greit det. Uvanskelig. Og kanskje du er så heldig at du vinner en RRT-skjorte. Signert eller ikke signert, det kan du velge. For hvis du velger signert T-skjorte, så kan du ikke gå med den ute blant folk. Hvis du velger usignert, så kan du gå med den ute blant folk. Hvis du velger signert, så må du ramme den inn og henge på veggen, dessverre. Og det funker jo bare i noen få år. Og da må du kjøpe klipsramme på IKEA, og så plutselig så har du en RRT-skjorte, signert RRT-skjorte på veggen i en klipsramme, og så tenker du, det var ikke sånn estetikk jeg ønsket å ha i min bopel. Det verste jeg vet er når du har t-skjortet inne i klipsrammen, og så sklir, eller så siger t-skjorten litt i tillegg. Ja, jeg ville vel ikke anbefale klipsramme egentlig på en sånn t-skjort. Hva slags ramme skulle du ha da? Skikkelig med ramme, passepartout-greier. Passepartout, har ikke knelet da. Innramming skal du ta på ramme halvår. Det får bli siste ord i dette stikket her. Ja, den er ikke helt for... Jeg klarer ikke å toppe den. Vet du hva, vi sender ut to t-skjorter til den heldige vinner som har sendt inn dilemma i dag. En signert t-skjort og en usignert, som du kan bruke den. Ja, lurt! Ok, shit, fuck shit! Yeah. 33 milliarder visninger på YouTube. Dette er Ylvis, The Fox. Dere må si det. Ja, bare. Si det bedre. Ja, det er kjempebra, Tore. Yes! Der har vi Tore og Bjørte. Og min sin tolkning av The Fox, som jeg sa 33 milliarder, jeg mente alle skjønner at når jeg sier 33 milliarder, så skjønner alle det at det er en overdrivelse. Ja, jeg mente 33 millioner, men nå er det snart 35 millioner visninger på YouTube. Og dette eventyret virker som ikke vil ta den enda. Altså, det vil bare fortsette og fortsette. Ja, nå har jeg også denne TV-kanalen Fox. Dette forstår ikke hva som har skjedd der borte. Nei, altså de lagde en slags trailer for reklamekampanje for sin egen TV-kanal, hvor alle profilene i Fox og Fox News sikkert også. Det er konservative. Ja, det er litt sånn rart, for det er sånn som alle ekte nordmenn hater da Fox, fordi det er liksom republikanerne. Så alle nordmenn er jo demokrater. Mm. Ikke sant? Ja, kult sagt det. Ja, altså, jeg har sett denne videoen, og det er kjempegøy at de har gjort det, men også litt sånn her, og Ylvis gutta sa jo det, at dette her er veldig, veldig moro. Men de har fått penger for det, de har fått betalt for det. Ja, de får selvfølgelig penger for det. Fremskrittspartiet og noen høyre folk er vel republikanere? Ja. Bare så vidt, ass. Ja. Det er bare på tusenåret som den slemmeste FRP'er er snillere enn den snilleste republikaner i USA. Ja. Det er mitt inntrykk. Ja. Det er mitt inntrykk også. Det er mitt inntrykk også. Jeg lærte det til og med på videregående, da sa de det, at det er sånn det er. Du sa det, engelsklæreren min sa det. I engelsk sa de det, ja. Ja, men for du snakker ikke så mye om utenlandsk politikk i andre fag enn i engelsk. Nei, tysk snakker du litt om
I samfunnsfag snakker vi mest, det var mye norsk og europeisk, veldig lite amerikansk egentlig. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer, spør vi oss selv, og så svarer vi på det spørsmålet, og kanskje du, Tor, har lyst til å begynne i dag? Jeg spratt en flaske Barolo og satt og fuck me! Fuck! Hadde du spratt en flaske Barolo i går? Ja, hvorfor ikke, tenker jeg. Jeg liker å ha det bra også på hverdagen, og da drikker jeg rød eller hvitvin. Jeg prøvde å drikke brennevin også, men det synes jeg ikke er så godt som vin. Nei. For når man blir litt, når man fyller 30 år, så begynner man faktisk å like, altså vin, når man er, ok, jeg skal forklare hvordan det er. Da man var 17 år, og smakte vin første gang, så tenkte man, dette var godt, men ikke like godt som saft eller jus. Eller cola. Eller cola. Og så går det 12-13 år, og så synes du faktisk at det er bedre enn saft, jus og cola. Skjønner. Men tror du ikke? Det er, for jeg, også, jeg er helt enig med, jeg har også i voksen alder begynt å sette mer pris på vin. For det var så best. Ja, det var så best. Herregud. Men nå er det, tror du ikke kanskje vi også blir, altså generasjon på generasjon blir litt sånn indoktrinert til å like vin, at det er liksom, at det, man lager et sånn, en slags aura rundt vinen, hvor det blir et konsept for kos. Et meme, og tenk på at være meme, Steiner, det er det man sier i populærkulturen. Ja, riktig. Et meme, noe som følger kulturen. Mm. Og så er det sånn, det å helle vin og lufte den og gjøre noe litt sånn stilig glass og sånn. Det er ikke mye greier. Det er, jeg lufter vin dritlenge. Altså, hvis ikke det er utrolig tørst. Det blir litt sånn som å røyke en sigar. Jeg tror liksom det er det samme. Ah, det var en god sigar, nå skal jeg slappe av og røyke denne 250 kroner sigaren. Jeg skal ikke sjekke meg, bare kjapt. Det er ikke så lenge siden jeg tenkte sånn, skal jeg prøve å røyke den ene sigaren jeg fikk av Bjørn Einsvåg her for en stund tilbake? Ja. Og så tenkte jeg, jeg prøver. Det var ikke så verst det heller. Nei, det er ikke så. Man blir jo gær. Vi begynner å komme i en alder der vi kjøper oss Audi. Og det er bare jeg som gjør det. Ja, nye fine biler. Begynner å drikke vin på hverdager. Drikke sigar. Hvor er denne redaksjonen på vei? Jeg synes det virker sånn kult å kunne det der greiene med, kunne litt om sigarer og whisky og rødvin og alt det sammen. Men det, jeg gidder bare ikke å gå hele den veien for å lære meg det. Jeg går ut og spiser, så går jeg ut og spiser, så sier, få noe rødvin, eller få en pils, der, eller få noe... Der ligger den store misforståelsen i det å være en god konnoisseur. Ja. Det handler ikke om kunnskap, det handler om hva du selv setter høyt. Mm. Hvis du synes det er godt å røyke en sigar, også selvfølgelig da som Steinar insinuerer, påvirket av kulturen rundt deg, så røyker du sigar. Det er ikke sånn, først må jeg lese en bok om sigarer før jeg røyker en sigar. Enig. Først må jeg lese en bok om vin før jeg drikker vin. Mm. Hvis du synes vinen er god, så er den god. Åh, det var veldig godt å høre, Tor. Det var kjempegodt. Hvis du synes den sixpensen er fin, så er den fin. Ja, så enig. Så snakker du veldig om Bjørn Eidsvåg. Kanskje. Hvis du synes den svarte skjorta er fin, så kjøper du den. Hvis du synes det er fint å ha flass på skuldrene, når du går rundt blant folk. Han har ikke flass på skuldrene. Det er fra han... Altså, det kanskje... Når du går med... Altså, hva er det du... Dette må du forsvare. Ja. Jeg har ikke sett flass på skuldrene. Han har noen ganger samme sykdom som meg. Tørr hud under skjegget. Og så har han svart skjorte, og da ser du det med en gang. Nei, det han har svart skjorte, og så har han splitter ny hettegenser. Det er det han har. Så han tar seg hettegenser, så blir det av og til litt sånn lo fra feilene. Ikke prøve å forsvare det her, Bjørn. Jeg har ikke vært på den diskusjonen. Det er tydelig noe Bjørn og Tora dere har snakket om. Nei, jeg har ikke vært på den diskusjonen. Greit, du knakk en Barolo i går. Drakk den til bunns. Ble du pære? Nei, jeg drakk den ikke til bunns, fordi rakk jeg ikke før jeg måtte gå og legge meg. Men det jeg gjorde var å sitte og følge forsendelsen av den nye datamaskinen jeg har bestilt på internett. Det er gøy, altså du følger den med en slags GPS-tracking, er det det? Ja, det er i hvert fall så er det noen som sjekker inn, sikkert en strekkode eller noe som noen blir turt rundt omkring der hvor den befinner seg i verden. Og nå er den i Shanghai. Og det er bare å glede seg, Tore. Jeg håper det ikke kommer skip. Den kommer med skip. Ja, det tror den gjør. Men er det big data, eller er det en liten data? Small data. Okay. Veldig liten data. 11 tommer bare. Rister du Baroloen før du åpner den? Skal snu den opp ned for at alt skal blande seg? Det er ikke bræmhult som blåbærsaft. Det er ikke. Det er en god Barolo. Kongen av rødvin, som de kaller det. Bare en liten kommentar, for jeg tror det som jeg egentlig ville til livs da, er at om du leser den boken om rødvin, eller om du leser den boken om sigar, eller røyker det og drikker det du vil, så tror jeg bare det jeg egentlig vil slippe det å høre historien om den rødvin når jeg sitter ute på restaurant. Det er nok det jeg er ute etter for å slippe. Og den her er jo som enig.
La Per fly. La Per fly. Det er jeg veldig enig med deg, Bjørte. For ja. Det er helt uinteressant. Ja. Vi stopper det der, som det den gode programlederen er. Jeg går videre til deg, Bjørte Kjøstheim, den eldste av oss. Takk. Nå regner vi med at det kommer noen vise ord om hva du gjorde i går. Ja, jeg gjorde ikke så mye, men det jeg gjorde... Det er ikke vise ord. Nei, det er ikke vise ord. Jeg spiste en suppe type fisk, som var veldig god. Den ble ikke laget av meg, men noen andre i husstanden. Og hun hadde ikke... En hjemmelaget fiskesuppe? Ja, fordi... ja, basert på ting som var i huset. Oi, men det var fiskehuset. Det var fiskehuset. Torsk var det i huset. Hvor i huset var fisken? Den var i fryseboksen. Okay. Ja, så, men hva det var det som var i fryseboksen? Torsken. Fisken. Torsken. Hvis du skulle gjette hva du trodde var i fryseboksen i, en sånn, i denne sammenhengen? Suppen. Ja. Men så må jeg bare si at jeg så en av de beste dokumentarene jeg har sett i hele mitt liv i går. Er det ikke sånn hver gang man ser en dokumentar? Jo, det er litt sammen med meg i hvert fall. Er det sånn at jeg pleier å hause det kanskje litt for mye opp. Men det var en som jeg begynte på for et par dager siden, som har gått på Discovery Channel. Kanskje han går der enda. Men det var altså en film som hette Alle presidentens menn, bakom filmaktig. Oh. Så det var om hele Watergate. Ja, det var på en måte begge Watergate. Deler. Watergate! Nei, det er Watergate. Jeg blander Watergate. Slaget med Watergate, vet du, Stenner. Men det som var så gøy var liksom de journalistene, Bernstein og hva det heter for noe? Woodward. Woodward og Bernstein. De møtte liksom Robert Redford og Dustin Hoffman. Og under innspillingen av ja, filmen? Nei, dette var i nåtid. Det er liksom 40 år siden den filmen kom. Eller noe sånt. Ja, det er nåtid. Og så møtte du liksom alle de skurkene som ble tatt og fengslet under hele skandalen. Oi. Og masse sånne ting. Og du hørte masse sånne hemmelige opptak som Nixon jo gjorde fra The Oval Office, som han prøvde å få slettet og kastet. Han klarte jo å slette noen av de da. Ja. Jeg hørte masse sånne ting fra, og fra rettssaken vår. Og hva sa Nixon da? Nixon dreit seg jo skikkelig ut, altså. Er det en klokk, eller? Ja, han var fy sømmen. Mer og mer for å høre om den der skandalen der, at det er mer og mer skuffet. Hva heter virker, dokumentaren? Sånn. Den heter vel All the President's Men. Samme som filmen, det er. Hvordan skal du søke når du søker på den? Men du må sikre filmen. Da? All the President's Men Documentary. Du må søke. Sjanger. Genre. Okay. Ja. Det var det. Og så du glemte noe i går. Jeg glemte å se Ulvis, for jeg satt og så på Boardwalk Empire. Jeg gjorde ingenting i går, så bare så på TV. Du sier at du ikke gjorde noen ting, men du har jo spist fiskesuppe. Ja, fiskesuppe. Du har sett dokumentarer, beste dokumentarer du noensinne har sett. Du har jo opplevd masse hørte. Jeg synes det er et hån mot publikummet vårt, at du sier sånn, jeg nesten skal oppleve noen ting, men du har jo opplevd store ting. Hjemlagt fiskesuppe er ikke alle som får det. Nei, det er ikke det. Det jeg kan nevne er fra rushtrafikken i dag tidlig. Jeg var vitne til at et lyskryss, et veldig trafikert lyskryss i Oslo, gikk fra å fungere til å gå over til gulblink. Bare, aldri vært der. Jeg har aldri vært der. Nei, det var helt spesielt. Det var på rødt lys, og så så det liksom blinka litt i trafikklyset, og så gikk det til gulblink, og det ble fullstendig kaos på bare et 4-9 sekunder. Det er det sykeste jeg har. Det var helt sjukt. Det var borte i Sumsgate Ring 2. Så på 24 timer, Bjørte, det er den beste dokumentaren du har sett. Det er det sykeste du har hørt. Du har opplevd altså så mye. Nei, men det sykeste, men ikke for å toppe historien, Steiner, men det rare er at det var i Reykjavik i helgen. I helgene der. Du reiser verden rundt. Så er det ofte, når det ikke var biler i helgene da, så var det mye mindre trafikk. Så da står lysene bare og blinker på gult, når det nærmer seg biler i kryssene der fra flere retninger, så går det over til å virke. Det, og det er rødt og grønt, og da virker det. Har du toppet historien min? Ja, det var ikke meningen. Det var helt sprøtt. Men jeg bare lurer på, denne gulblinken, lyskrysset er vel ikke helt ødelagt, i og med at det kan blinke gult i en rytmisk... For det som er lurer på å spare strøm, liksom, og bare stå på gult. Virker jo sånn. Sparer ikke særlig strøm på det, eller. Men det er også, hvis et lys blir ødelagt, så er jo på en måte hele krysset ødelagt. Ja. Ok, det var oss. Vi venter på sms'er og e-poster fra dere, lyttere. Send det til 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no, og da snakker jeg om dilemmaer. Dette er 30 seconds to mass. P3. Ja, så det var litt gøy her, fordi vi hørte nettopp Frode Johannessen og Eili Harbo. Harbo. Haribo. Nei, det er Harbo. Her fikk jeg litt vingummi når jeg hørte den sangen. Jeg visste ikke at du var en vingummifyr. Nei, jeg er ikke noen vingummifyr, det vet du, Tore. Ja, det er det jeg vet. Det er det du sier. Han er bare en gummifyr. Jeg koketerer og sier sånn, og siden hun heter Eili Harbo, og så sier Bjørte Harbo, så sier jeg Haribo, og så sier jeg har lyst på vingummi, som en spøk. Men dere som kjenner meg vet jo at jeg er ikke noen vingummifyr. Nei, du er en sånn voksen godteri, litt sånn mokkabønner, sjokolade, kanskje chips i ny og ned. Kanskje en After 8 også? Nei, aldri After 8. Jeg hater det, og jeg skyr
det som pesten. Jeg fikk, skal jeg si hvorfor jeg hater det? Ja. Jeg spiste alt for mye After Eight da jeg var barn. Voksesjokolade når du er 8-9 år, er ikke bra. Vil du si at du ramlet ned i After Eight-tønn? Akkurat som Obelix, tenker du på? Som falt ned i styrkedrikken da han var barn? Nei, det blir ikke det samme. Men det var det som var av godteri hjemme hos vår felles mormor, Tore. Hei, Hulda. Ja. Hun avgikk for en del år siden, ja, så ikke vi så hilse den på radio. Du sitter vel oppe på en sky og følger med ned på hva som skjer på jorda? Jeg visste ikke at du var såpass religiøs, men det er greit, skal ikke kokettere med. Det er jo nær akkurat som Haribo. Ja, jeg skjønner. Men After Eight-kaker, alt som har med After Eight å gjøre, så det skyer som pesten. Er det noen andre ting, sånn matretter eller sånn godteri, som du ikke klarer å spise lenger? Nei, men det, jeg skal lære deg noe. Ja. Det er hvis man blir tilbudt godteri, som du liksom tenker, ja, jeg kan spise det for å være hyggelig, eller hvis du blir tilbudt kake, eller noe som du vet har mye kalorier i seg, og som du kanskje vet at du ikke er så veldig glad i. Og da vet jeg hva du skal si. Ja. Ha en sekk på magen som du putter det opp i. Nei, altså ikke som Askeladden tenker du på. Nei, jeg sier, si nei takk. Ja, si nei takk. Nei takk. Ja, du tilbyr meg After Eight. Nei takk. Jeg trenger ikke å spise det for å være hyggelig mot tilbyderen da. Men skal jeg lære deg noe, Steinar? Ja. At hvis det er noe du ikke liker, ikke spise det. Nei. Så alle andre rundt deg spiser, du liksom er den eneste kjipe raringen som ikke spiser det, så skal du smake på det en sånn 7-8-9 ganger, så kommer du til å like det. Men After Eight har jeg jo spist kanskje 250 000 ganger da jeg var... Jeg sikter ikke After Eight. Hva tenker du på da? Det er noe annet som du ikke liker. Ja, sånn sushi for eksempel da. Liker du ikke sushi? Jo, men jeg liker jo det meste, bortsett fra... jeg liker Haribo, men jeg trenger det ikke, skjønner du? Det er forskjell på å spise det. Jeg trenger ikke Haribo, den smaker ikke så godt at jeg får noe glede av det. Nei, jeg skjønner. Nei, jeg har bare lest det. Det var noen som sa, eller jeg hørte, eller noen som sier at hvis man ikke liker en smak man ikke liker, så kan man liksom vende seg til det i løpet av en 7-8 ganger. Acquired taste, tenker du på? Er kilden, er det fra en forskningsrapport, eller er det bare en lytter som har sendt inn? Nei, det er mer forskningsrapport-aktig greier. Har du lest en forskningsrapport om smak? Nei, jeg tror jeg har sett på Discovery Channel eller et eller annet. Ja. Det er derfor jeg skulle ønske vi fikk e-poster om sånne nye e-poster. Det var så god stemning her. Nei, kjærp, Steiner, ikke bli sur. Ikke lov å si god stemning heller, beklager. Er det god stemning, så er det god stemning. Ja, det. Show don't tell, som du pleier å si. Oh. Men det var du skulle snakke om denne filmen. Ja, og så grunnen til at vi fniste litt ut av den sangen der, var fordi den kommer fra filmen Kyss meg for faen i helvete, men så sa Tore, og du sa litt sånn feil, og var litt sånn irritert også, du sa kyss meg ræva for faen i helvete, og det var derfor jeg fniste. Da knegget folk, men det er jo grunnen til at jeg begynte å snakke om det var fordi at det er en veldig fin låt, men jeg føler at det er litt standard å ha en kvinnelig vokal, mye klang, rolig tempo og litt svevende tema i låta, så når man lager musikk til norsk film, det har vi sett mange ganger. For eksempel Hawaii-Oslo. Ja. Hawaii-Oslo. Husker du den? Jeg husker den låta, men jeg husker ikke hvem som... Det er hun Lucy Swan, vet du, fra den der Fountainheads. Ja, men det som er litt spesielt med den låten som vi hørte nå, med Eili Harbo, det er jo at Eili Harbo skal det være, tror jeg. Det er jo at det er hun som også spiller hovedrollen i Kyss meg for helvete faen. Er du klar? Er det sant? Hvor er kilden din? Er det en forskningsrapport? IMDb tror jeg denne gangen. Shit. Ja, det er ikke British Medical Journal. Spiller hovedrollen i filmen og synger denne temasangen? Ja. Tror du det er kultursider i British Medical Journal? Nei. Nei? Steiner? Hva har du spurt om? Tror du det er kultursider i British Medical Journal? Nei, det tror jeg ikke. Nei, ikke jeg heller. Men låta heter i hvert fall If I Ever, og det var Frode Johansen og Eili Haribo som ga deg den. Hei, Frode. Hei, Frode. Skyt meg. Skyt meg, ræva for faen i helvete. Men nå... sier som hun, Viet Kong-sniperen i Full Metal Jacket, shoot me. Okay. Men apropos Vietnam, Steinar. Du hadde en telefonsamtale tidligere i dag. Ja, jeg har glemt å fortelle det, kanskje. Ja. Jeg ble oppringt av en svenske som heter Sudde, som jobber i noe som heter Norsk... Er det forkortelse for noe, eller er det navnet hans Sudde? Jeg tror det er forkortelse for Sudvik Andreasen. Nei, han ikke. Sudvik Andreas Abrahamsson? Ikke høyt nok nivå på humoren. Nei, jeg prøvde meg bare. Ikke høyt nok nivå. Noen ler. Sudvik Andreas er jo godt. Det er metalatter, Bjørte. Nei, men det er Steinar, vet du, det er, ikke at du vet hvem dette er. Nei, jeg aner ikke. Det er for du har sagt at det er en sånn fyr som ringer fra et sånn Norsk Faktorama innimellom.
og at han er litt sånn kjip mot deg, slem. Ja. Ja. Vi skal få høre den samtalen som du tok opp på bånd, Bjørte, tidligere. Ja, det gjorde jeg, ja. Jeg tok den opp. Mellom, mellom deg og Sudd Abrahamsson, han er Vietnam-veteran, i tillegg til å være telefonintervjuer på Norsk Fotorama. Du vet jo masse om det, Stenner. Ja, jeg, det er jeg som er Sudde. Nei, fader, du ødela hele... Hva står Sudde for? Han heter Sudde. Ja, men hva, stå, ja, det, hva står det for? Nei, det, Stein, Ulrik, Didrik, Dan, jeg mente at det var Espen. Det er for godt, selvfølgelig. Det står, jeg vet ikke, kanskje han heter Sivert eller noe sånt, han kaller dem Sudde. Jeg, Tore, står for tøff, omsorgsfull, respektfull. Respektfull og episk. Vi hører Kaisers Orchestra. Dette her er Maestro. P3. Ja, hallo, det er Bjarte. Sudd Abrahamsson fra Marknads- og Medieinstituttet Norsk Faktorama AS som ringer deg. Får jeg snakke med den jævla idioten som plockade opp telefonen når han så at det var et ukjent nummer i displayet, og som nu försöker be om ursäkt för att han inte har tid att svara på några enkla frågor från en stackars jävla telefonintervjuare. Nej, Sudd, du, jag har dessvärre inte tid nu alltså. Unnskyld, jag beklager. Vet du att jag har varit i Vietnam, Bjarte? Ja, jag tror kanske du har nämnt det för. I Vietnam mötte jag en ung kille, en korporal som heter Jimmy Costellano. Jävla trevlig kille från Brooklyn, alltid glad, alltid en funny joke på lur. En natt under monsunen i 1973 skulle hela platoonen ut för att scouta efter zipperheads längs Han River i fintens territorium. Det regnade som ett vilt helvete. Vi var slitna efter 4 veckor med konstanta träffningar från en jävla gukartilleri. Vi går langs elven, jag går bakerst. Jag är så jävla sjuk, fått någon jävla hepatit av en jävla poontang i Hanoi City. Helt bakerst går Costellano och sikrar bakåt. Det är mörkt som i jävlens egen rövbjärta. Hela jävla platoon är i högspänn. Vi känner vis i närvaro. Inte fan om någon jävla zipperhead skulle lura oss in i någon ambush. Vi kommer ut på en öppen lysning i djunglen. När jag vänder mig om så Costellano försvunnit. Ja, Steven, fan, helvete, har Visi tagit honom? Vad fan är Jimmy Costellano, Bjarte? Herregud, så äckligt. Hur har det blivit av andra Costellano? Shhh, Bjarte. Sergeanten sänder mig och en annan kille, Stanton, ut för att finna Jimmy. Vi smyger oss runt, vi letar fan överallt, men vi finner honom fan inte någonstans. Så Costellano har blivit borta för alltid? Shhh, Bjarte. Vi patrullerar vidare, medan Visi lurar ut i bussen. Vi lägger oss till, vaknar dagen efter. Vi fortsätter vår patrull och plötsligt finner vi Jimmy Costellano. Lever han? Shhh. Jag har aldrig sett en mer död person i hela mitt liv, Bjarte. Jimmy hänger efter fötterna från ett trä. Hans guts var skårigt ut och hänger ned över hans döda kropp. Huvudet har kuttat av och puttat in där hans magsäck en gång var. Hans ögon var plockade ut och stoppade in i hans mun. Och hans penis. Åh, herregud, vad har du gjort med penisen? Jag har bara skurit den av, den låg på backen under honom. Herregud, för en historiesudde. Fattar du, Bjarte? Ja, jag fattar. Fattar att du inte kan säga nej till att svara på några enkla frågor för oss i Norsk Faktorama denna bekymringslösa formiddagen, Bjarte. Ja, selvfølgelig, sudde, selvfølgelig. Fyr i vei, spør i vei. Duschtvålen Dobbeldusch ska lansera en ny duschtvål som heter Trippeldusch med både shampoo, bodysåp och intimsåp i en och samma flaska. Så att du kan vaska dig både på skallen, kroppen och ballorna i arslet med det en och samma tvål. Tycker du om det, Bjarte? På ett skala från 1 till 6 där 1 betyder ja, jag vill gärna köpa den nya Trippeldusch för hoda, body och intimzonerna. Och 1 betyder nej, tack, jag vill aldrig köpa Trippeldusch. Vad säger du, Bjarte? 4. Tack för att du tog dig tid att svara på några enkla frågor för oss i Norsk Faktorama. Du ska egentligen fått ett flaggslott i posten som tack för hjälpen, men jag har skrapat det. Det var ingen gevinst. Vad jag kunde ge oss, Bjarte? Vad jag kunde ge oss, Sudde? P3. The Naked and the Famous. Hearts Like Ours. I radioresepsjon på NRK P3. Bjørte sitter der. God dag. Faller du en fin genser du har på deg? Takk skal du ha. Er det lammull, eller? Nei, det er ikke noe lammull. Det er 30% et eller annet syntetisk. Jeg skal se hva det står. Ja. Det står at det er... Ikke vær nervøs. Nei, jeg tar meg den tiden. Vi tar den tiden du tar, og sjekker den vaskelappen der. Det står at det er... Ja, ok, kan jeg gjette blanding? Jeg gjetter 30% av noe sånt... Men det er bare 30%, det. Jeg gjetter 70%. Ja, så blir det samme da. Ja, men jeg etter 70% lammull, 30% polyester. Jeg tror ikke det er lammull i det hele tatt, den der. Jeg tror det er bare... Bomull, tror jeg, altså... Er det lov å kjenne på det? Det er for meg i kjeina, ja, men kom igjen da. Okay, jeg beklager at jeg satt i gang dette her. Det er ullmix, det der, sånn. Er det ullmix? Ja, ja.
Det står med 100% merino-ull. Oh shit! Der var det... Ja, så laget av de blødende rumpene til unge sauer, er det ikke noe? Men var ikke det bare liksom et unntak? Man trenger ikke å ta blødende rumper for å få merino-ull. Du kan ta, men jeg vet ikke helt hva merino betyr. Nei, ikke helt. Merano er jo... Merano vet jeg hva er det, ja. Sirkus, ja. Merino... Jeg vet ikke, jeg har ikke satt meg ordentlig inn i det. Jeg vet at Jaffa-appelsiner skal jeg boykotte. Fordi det er Israel? Boykotter du Israel? Jeg bare tuller, men det var sånn man gjorde på 80-tallet. Det er ikke gøy å spøke med en gang. Hvorfor er ikke det gøy å spøke, er ikke gøy å spøke med boykott? Hvorfor er ikke det gøy å spøke med? Det er ikke humor. Er det ikke humor å spøke med at man ikke kan spise Jaffa-appelsiner fordi det kommer fra Israel? Det kan være humor. Det kan lukte på humor, i hvert fall. Hva med Arnardo-ull, har du hørt om det? Ja, det tror jeg. Ja, det finnes det også. Ja. Det er i hvert fall, jeg synker ned på ditt nivå, Bjørte, og tar en merino. Vet du hva, den var skikkelig leker. Håper den vasker den ordentlig, så den holder seg så fint som det der. Ja, men det var akkurat det samme type jeg hadde i går, men i en annen farge. Vet du hva, mora til Steinar og meg, vi er sammen med mora. Hun, når hun vasker ullgenser, legger hun det mellom håndkler. Ja, ligger skal ikke vi egentlig til dilemmas? Vi var egentlig bare lurte på hva slags materiale genserne har laget. Ja. Jeg må ikke mene å lage noe lengre. Vi fiser i gang. Ja, vi fiser i gang. Fiser i gang. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Nei, må jeg tenke litt på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjon. Hei, da var vi i gang med dilemmas. Og kan jeg få lov til å begynne med dilemma? Absolutt, Steina. Det handler om du må finne frem etterpå utseende. Det handler om utseende. Og vi har fått inn en sms fra Lage Olav. Hei, Lage Olav. Mm, og han skriver her i følgende dilemma: alltid gå med briller som tydelig ikke har glass i seg. Eller kun kjøpe og gå med klær fra bodene på Jungstorget. Og for de som ikke er så kjent i Oslo, så er Jungstorget et ganske stort torg i Oslo. Det er sånne boder hvor man selger sånne hampting, lur fra Bolivia, ja, altså som ikke er på moten akkurat nå. Mm. Sånne jakker som han, lederen for human narkotikapolitikk, går med. Ja. Men jeg føler også at du kan sånn kjøpe... Sånn vevet, liksom. Ja, jeg skjønner. Sånn fillerier som du tar på deg. Ja, altså innbilde meg at man kan kjøpe regnbuefargede hengekøyer der i hempstoff. Eller er det bare noe jo, drømt? Jo, det er nok riktig. Ja. Men så kan man nok kjøpe band-t-skjorter som ikke på en måte er ekte, som er sånn piratkopier av band-t-skjorter. Altså Metallica og sånn, eller? Nei, Metallica, men de på en måte, de er ikke liksom, det er ikke Metallica som får noe kjenn på det. Steiner, så skjønner du at pengene ikke går til Metallica. Ja, ok. Ja, det kan man nesten kjenne på stoffet. Sa du onani? Unnskyld? Synes du ikke han sa det? Onani? Onani? Hva er det for noe? Jeg vet ikke, du sa onané. Til best du sa litt over hva det kunne bety for noe. Jeg tror nettopp jeg sa onané i denne sammenheng. Men det er å være de som selger klær og kule... Hvorfor det? Kule ting på Jungstorget. Men jeg skulle bare i stedet for å bo i skaven oppe ved Sognsvann, tenker jeg. Ja. Sånn så er det å være de for det. Ja. Men selv om det kan se ganske dustig ut med sånne briller uten glass, men mange ganger så kan du gå med disse brillene, og folk vil ikke legge merke til at... Noen mennesker er observange. Mm. Andre mennesker er ikke så observange. Ja. De som ikke er observange, jeg tror de er i flertall. Ja. Så de vil da ikke se det at man går med briller uten glass i. Man må bare være veldig på vakt og ikke klø seg rett inn i briller, eller rett i øynene gjennom de tomme brilleglassene, eller brillerammene da, når folk ser på. Det må man gjøre om man er på do eller noe sånt. Ikke brukt når du spiller paintballkrig, for eksempel, for det hjelper ikke i det hele tatt. Det som du kan gjøre, hvis du merker at noen har mistanke og ser litt ekstra på deg, det er at du tar brillerammene av, og så finner du frem en liten klut, og så later du som det pusser. Det er litt prøvd. Ja. Pass på hvis du for eksempel er hos optikeren, og de sier, skal jeg tørre vaske brillene? Dette er veldig søkt. Jeg skal vaske brillene, ja takk. Og så tar du frem GIF universalspray, men å sprute inn i øyet ditt. Du gjør jo ikke det med brillen på. Det er veldig sjeldent man gjør det med brillen på. Ja, det hender. En gang hvert jubelår. Det var derfor du sa det var søkt, kanskje. Det er riktig. Mm. Men tilbake til disse bolivianske strikkeluene med sånne øreklaffer og sånn, er jo en sånt, gir et sånn estetisk uttrykk som jeg ikke vil ha, i hvert fall, å gå rundt med sånne fillerier som er sydd sammen. Altså, jeg synes ikke det ser noe. Det var litt kult da jeg var sånn 16-17, så var det mange som brukte det. Det sier du bare for da gikk du rundt med sånn sjø. Nei, jeg gjorde ikke det, men jeg hadde lyst på det, faktisk. Ja. Men jeg fikk aldri det, akkurat det å BMX-sykkel, mamma og pappa!
Du fikk ikke panfløyte heller, gjorde du det? Jo, det fikk jeg faktisk. Det det står mellom her, hvis man skal lese litt mellom linjene, er jo, vil du framstå som forfengelig, eller vil du framstå som det motsatte av forfengelig? Altså en leder for human narkotikapolitikk, som er veldig lite forfengelig type. Ja. Vil du se som en hasjer, er vel egentlig det? Nei, da vrir du på mitt utsagn, så jeg går definitivt for Jungstorgeklær. Nei, for det tror jeg da ikke noe på, Tove. Jeg tror da ikke på det. Hvorfor? Jeg sier jo at det er sant. Ja. Så jeg vil ikke gå med brilleløse briller, for det synes jeg er noe av det absolutt verste. Jeg kan ikke utstå det. Nei, jeg skjønner, men noen... Jeg tenker... Til og med på dårlige dager så kunne du finne på å gjøre det, Tore. Å gå med brilleløse briller. Men, er det det vi skal kalle nå? Brilleløse briller? Nei, glassløse briller. Ja. Hvorfor sier du det om meg? Det er det styggeste noen har sagt til meg. At i meg så ser du en person med glassløse briller. På dårlige dager. Mega dårlige dager. Det er på selvmordets rand. Altså. Jeg må si at selv om jeg ikke ser ut som verdens mest stilige verdensborger når jeg går gatene, så ville jeg forfengelig nok til å velge da disse glassløse brillene framfor da å gå i hampklær. Jeg er helt enig, Steiner. Hvor lenge var det dilemma? Det har vært i 3 minutter. Det er jo sikkert resten av livet da, sier vi da. Oh, ja, nei, men likevel, jeg synes det virker chill å gå i hampklær. Altså. Det er en på hampklær og to på glassløse briller. Men, ja, du tror ikke tro meg? Nei, men Steiner, tror du på Tore egentlig? Jeg tror du gjør deg til. Vet du hva? Jeg tror han gjør seg til. Jeg nytter ikke å viske det vekk. Jeg har hodetelefonen på meg, vet du. Sånn. Shit. Så, fuck, shit. La meg ta et dilemma, da. Og så får man heller tro på om det er sant eller ikke. Ja. Og det er... Jo, det er fra Ragnhild B. Skråstad. Hei, Ragnhild. Nei, hun heter Ragnhild Bergene Skråstad, studerer ved NTNU, skråstrek, eventuelt jobber på NTNU. Det er der mailadressen hennes kommer fra. Ja. Hun skriver, hei, jeg og samboeren min har i perioden etter at jeg fødte sønnen vår stadig vendt tilbake til diskusjonen om hvor vondt det egentlig er å føde. Ja. Samboeren min mener det er nok mye vondere å bli sparket i testiklene enn å føde, mens jeg har mine tvil. Jeg har derfor et dilemma til dere. Hva hadde dere foretrukket? Føde et gjennomsnittlig barn på 3,5 kilo, altså gitt at man har et fødehøl, da. Da må jeg ha et fødehøl først. Fødehøl. For jeg kan sette meg inn i det der. Alle her får et fødehøl i dette dilemmaet. Greit, har det. Vanlig fødehøl som kvinner har. Mm. Om dere vil føde barnet gjennom deres egne eller kvinnelige, altså det spiller ingen rolle. Eller bli sparket i testiklene kontinuerlig, like lenge som en gjennomsnittlig fødsel varer. La oss si da for enkelhets skyld 8 timer, skriver Ragnhild. Er det så lenge? Ja, det kan være så lenge. Ja, det kan være over 10 timer, og jeg tror gjennomsnittet ligger der, omtrent der. Men akkurat der tror jeg, altså, man har jo ikke disse hylende smertene i 8 timer, altså i 8-10 timer, og det er ikke sånn, altså da tror jeg det er verre å bli sparket kontinuerlig, altså hvert sekund i nøttene i 8 timer, det tror jeg faktisk, hvis det skal være, og da, jeg konkurrerer ikke, og provoserer ikke det, det tror jeg er verre. Ja, jeg vil bare si en ting også, bare for premiss for dilemma her, og det er at testiklene blir ikke ødelagt automatisk av denne sparkingen. Nei, okay. For da ville jeg valgt å føde uansett. Men jeg husker jeg spiste en 0,5 kilo ostepopp en gang, og da fikk jeg et slags forstopp. Det er de store bagene, ja. Jeg skal si, 0,5 kilo ostepopp, det er mer enn man tror. Det er sånn man skal si, jeg skal kjøpe 2 hekto med oregano. Vet du hvor mye det er? Nei, hvor mye er det? Jævla mye. Ja, det er så mye, ass. Det er fordi, du kan jo tenke deg at det er kanskje 4 gram i en sånn vanlig sånn krydderboks. Jeg også kjøpte en påse med potetgull, paprika her om dagen. 0,5 kilo, eller? Nei, jeg så bare bakpå, så tenkte jeg sånn der, for jeg ser på hvor mye kalorier det var. Per 100 gram så mye, og så mye er i posen. 170 gram! 170 gram! Hva mener du? I hele jævla posen! Det var altså så litt sånn 0,5 kilo. Ja, det er mye ostepopp. Ja. Har du vært på sånn der sånn utsalg, eller sånn fabrikkutsalg? Nei, det steller på masse. Outlet, ostepopp-outlet. Ja, men det er så... De har sånne store poser på Ica og andre steder og sånn også. Men greien var bare at når det skulle ut, så ble det en slags forstoppelse. Og da følte jeg at jeg fødte en sønn, rett og slett. En ostepopp. Og det var utrevet, for å si det sånn. Ja, hva faen da? Ja, hva er det med deg? Nei, men jeg bare tenker, da... Vi skjønner at det er utrevet. Ja. Det bør ikke eksplisitt si at du fødte en sønn, ostepoppsønn ut av revet. Det vil jeg bare si. Jeg tror ikke det er så veldig vanskelig å føde en ostepoppsønn ut av fødehølet, for det tror jeg er ganske greit. Ja, men meningen med denne
denne veldig private og personlige historien var jo på en måte for å si at jeg kan, kunne da leve meg inn i hvordan det måtte være for en kvinne. Jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke. Jeg slapp riene, for å si det sånn. Du slapp å bruke sånn krem, sånn som løser opp kjøtt og sånn, mellomkjøttkrem og sånn. Det brukte jeg. Det brukte jeg. For å få den ut, så måtte du bruke... Ja, jeg måtte det. Det var ikke keisersnitt, eller? Nei. Nei, ok. Så du, men jeg måtte da, sys sammen. Du måtte sys. Er du voksen? I går lærte jeg bare holo. Og i dag ler jeg på en voksen måte. Le lavere. Jeg er ferdig med latter nå. Jeg tror altså selvfølgelig at hån mot alle kvinner som har født gjennom sin egen fødekanal, at du sier at du har spist ostepopp, og så gikk jeg på do etterpå, så var det, kunne jeg identifisere meg hvordan det er å føde. Det er jo, ja, men jeg skryter jo ikke av at han var så veldig stor. Det var bare... Og for tidlig født. Men det... Han lå i kuvøset på grunn. Men han døde dessverre. Og du som hadde kjøpt så mye utstyr og sånt. På babyshop og handlet til en lille ostepoppen. Herregud. Ja, ok. Men det jeg liker litt er ydmykheten til Ragnhild her i dilemma, at hun på en måte, ja, hun stiller seg undrende, hva ville man faktisk valgt? Ja. Og jeg ville nok valgt, altså, og dette er ikke for å være overpå, eller noe sånt, jeg ville nok valgt å føde en gjennomsnittlig barn på 3,5 kilo. Ja, det er liksom selve opplevelsen også, og det tror jeg er sånn som en... Det er ikke et mirakel å bli sparket til testiklen i 8 timer. Nei, men sikkert føles som et mirakel når du er ferdig. Ja, det er godt sagt. Ok, vi går for fødsel. Vi går for fødsel. Ikke bli sparket til testiklene hvert sekund i 8 timer. Ok, vi tar imot Dilemmas 1987 koderesepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no, og jeg ikke sender til The 1975, for det er det neste bandet som vi skal høre fra nå. Dette her er Chocolate. P3. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Skal ta et dilemma som kommer ifra Vegard. Hei, Vegard. Han skriver at han er Arsenal-supporter. Ikke viktig i denne sammenheng, men nevner bare. Han skriver da, ellers kommer følgende dilemma. Han skriver ikke hva han liker best å spise, eller hvor han liker å reise på ferie, eller andre preferanser han har her i verden, da? Nei, det er det bare Arsenal. Fotballene. Kun spille minigolf hver dag resten av livet, eller kun spille bowling? Altså, nå snakker vi om, men du fikk lov å jobbe, spise, møte folk, eller hvor mye er det snakk om? Nei, kanskje det er hver dag etter jobb. Fra 4:30 til jeg legger meg, liksom? Ja, kanskje. Kan vi skal si fra 4:30 til 8:30 da? Til 6:30 da. 6:30, ja. 2 timer minigolf eller bowling hver dag. Det spiller ingen rolle, altså. Halv 7 eller halv 8? Hvem er det som bestemmer her? La oss si 6 timer da. Spiller ingen rolle, det. 6 timer nå? Altså, du må spille til du legger deg. Altså, du spiller litt fra ferdig på jobben til du skal legge deg. 7:30, 8:30, 9:30. 4 timer, sier vi, til 8:30. Ja. Det spiller ingen rolle. Det er ikke det som er dilemmaet, hvor lenge. Dilemmaet er hva du velger. Det er han som leste opp dilemmaet. Jeg synes det har litt å si med, for hvis det er bare 1 time hver dag etter jobb, så er det på en måte kanskje ikke så nøye hva det er for noe. Skjønner du? I'm way ahead of you. Ja, dette skjønner jeg. Men du sa det ikke spiller noen rolle? Nei, men altså, om du må spille minigolf i 8 timer etter jobb, eller bowling 8 timer etter jobb, det spiller ikke noe mer rolle hva det er da. Jeg er litt uenig. For jeg mener at da, hvis det er bare 1 time, så tenker jeg sånn, da er det bare 1 time. Da kommer vi gjennom det uansett om det er bowling eller minigolf. Det er ikke sikkert at jeg trenger å bli så veldig lei av det uansett. Mens hvis jeg skal spille det 6 timer hver dag etter jobb, så må jeg virkelig tenke meg gjennom konkurranseelementer, lagspill, og så videre, eller det er ikke lagspill. Mitt argument for dette er at jeg vil egentlig velge bowling hvis det var 1 time, men hvis det er 6 timer, så velger jeg minigolf, fordi jeg tror bowling er mer krevende på senere muskler. Ja, men også rygg og sånn, ikke sant? Du skal ned og bøye deg, skli bortover. Nå sier du selv at det er relevant hvor lenge dette varer. Ja, men det er fortsatt relevant om det er 1 eller 4 timer, mener jeg da. Ja, det er irrelevant. Ja, det vil jo også få sliteskader. Du sa det var irrelevant i sted. Du sa irrelevant i sted. Nei, det er irrelevant hvor lenge det... Altså, nei, det er ikke det. Jo, det er irrelevant, fordi du vil også få slitasjeskader hvis du bare driver med bowling 1 time om dagen også. Altså, kontra minigolf. Så slitasjeskader er... Slitasjeskader er å spille bowling 1 time om dagen. Men mer enn hvis du spiller minigolf, for det er ikke noen slitasjeskader i det hele tatt. Ja, men jeg sier bare at det er vesentlig, fordi jeg velger bowling hvis det er 1 time. Hvis det er 6 timer, så må jeg velge minigolf. Jeg orker ikke å spille bowling i 6 timer. Nei, ja,
ikke sant. Men tenk deg på at... Hva faller det ned på? Er det en time, eller er det seks? Jeg er i stuss. Jeg er veldig i stuss. Kan vi ikke si fire timer, da? Vi faller ned på fire timer. Ja, greit. Fem. Da går jeg for minigolf. Ja, fordi... Ja, på grunn av slitasje. Ja. Men det som er minus er, minigolf, ikke det er veldig ofte utendørs? Er det alltid utendørs? Veldig... Altså, jeg tror at for eksempel i store land som USA, så har de minigolfbaner innendørs. Det tror jeg. Jeg men i USA er minigolf, der er det stas å spille minigolf. Ja. Altså, der er det store anlegg med masse morsomme luper og hull. Ja, luper og hull. Jeg spilte minigolf i sommer, og ja, den var ikke den beste banen. Det var ikke den beste banen. Så jeg synes bowling egentlig er en mer spennende idrett, eller sport, eller hva man skal kalle det, spill. Så jeg går for bowling og blir knallgod i det, tror jeg er litt sånn det er mer sånn image-aktig riktig da, for mine. Ja, men ja, det kan jeg være enig i for deg. Men at, for jeg bare tenker, du er en bowler. Ja, det er sånn Lebowski type. Men ellers synes jeg at minigolf, det er jo litt mer variert og forskjellige baner og sånn. Det er ikke bare liksom ja, rett frem kulen frem der, så kling. Jeg tror ikke du vil føle så mye på det selv, faktisk. At det er bare, åh, jeg er glad jeg valgte minigolf, for det er så mye forskjellige spennende baner. Nei, men det er litt mer variert, føler jeg. Ja, jo, det kan så, du godt si. Det kan jeg godt si. Hvis det er fire timer, så går... Nei, går for minigolf. Ja. Minigolf. Jeg går for minigolf, ja, på grunn av slitasjeskolen. Ja, men da ser du jo, da var det så relevant som ja. Du fikk det. Ja, men det er greit. Back off, jeg innrømmer det. Back off, bitch, som Axl Rose en gang sang. Sa han det? Ja, da. Jeg kan ta sa eller sang? Han sang det, men han sikkert sagt det mens han skrev det. Og så inspirert av det han sa, har han skrevet en sang om det, og så sang han det, tjente millioner av kroner. Akkurat som Welcome to the Jungle, sa han sikkert, jøss, det ble laget en sang som heter. Velkommen i jungelen. Ja, men det er overført betydning av det, byens jungel. Ville dere, det er fra Audun. Hei, Audun. Hei, Audun. Han skriver, ville dere, det er et ganske spesielt dilemma, men man må jo like fullt ta stilling til det. Jeg er spent. Ville dere ha tilbrakt resten av livet i Sykkylven, eller spilt hovedrollen i musikalen Rockylven? En forestilling hver dag resten av livet, kun matiné på søndag. Altså enten bo i Sykkylven, ved på Sykkylven. Mm. I Sykkylven. Eller spille en times forestilling hver kveld, Rockylven. Musikalen Rockylven. Men hva svarer du? Du sa at det var matiné-forestilling hver dag. Du må spille hver dag, og på søndag så er det matiné-forestilling. Så ikke på lørdag. Nei, på lørdag er det vanlig kveldsforestilling. Okay. Og jeg ser litt inn etter. Mm. Ja, varer det en time, eller varer det, er det en spesialutgave av Rockylven dette her, som varer bare en time, eller varer Rockylven egentlig to timer? Hvor du får en time fra, det vet ikke jeg. Nei, du sa en time. Nei, jeg har ikke sagt en time. Jeg sier at en forestilling, ja. Og det er Rockylven, det går hver dag, men på søndager så går den bare midt på dagen. Og det andre var bare å bo i Sykkylven. Ja, du kan dra på ferie og alt sånt. You can open the door and you can win anymore. Virker som du har bestemt deg. Du trenger ikke å øve en gang. Ja, vet du hva? Jeg går helt klart for å gå og bo i Oslo. For jeg kan bo i Oslo da. Ja. Jeg gir ikke å bo i Sykkylven. Det gidder jeg ikke. Du trenger ikke å ha noe med Sykkylven å gjøre det hele tatt. Nei, vet du hva? Jeg tar rennefart og driter hele Sykkylven. Ja. Og så spiller jeg Rockylv-forestilling en gang om dagen, som at det er ned på søndagen. Ja. Jeg går helt forklart for å bo i Sykkylven. Hva skal du gjøre der, Bjørte? Kan ikke han rådde? Ja, du kan buldre, bavle, ja. Være på kafé med venner. Spille minigolf. Ja, så kan du være på sånn trådløst fra, eller hva det heter for noe. Jeg gidder ikke å jobbe med en fyr som sitter i Sykkylven på Skype og har radioprogram sammen med han, det gidder ikke jeg. Du kommer ikke til å orke å spille Rockylven og ha radioresepsjon samtidig, senere. Det er helt åpig. Godt poeng. Vet du hva? Våre veier skilles. Jeg går for å høre Rockylven, og du fyller på ytter Sykkylven. Sykkylven, ja. Det er nå karrieren tar av. Ja. Ja, vet du hva? Jeg går for Sykkylven selv. Så kommer vi å være sammen der, og så kan du kom og se på deg i Oslo innimellom. Det er jo koselig. Mm. Ja, kan dere få sove over hos meg? Og jeg kan ordne... Vi bor på hotell, tenker jeg. Og så har vi en lokal radio... Sykkylven FM. En liten musikalske pause, tror jeg vi skal ta. Vi skal lytte til Mylen Rusti. Dette her er Changing i radioresepsjonen på NRK P3. Black Eyes and Blue var det med CLMD her i RR på NRK P3, og vi sitter her og snakker om løst og fast under disse sangene her, blant annet liksom nyheter og hvordan går det privat og sånt. Og det går ganske bra. Mange som lurer på hva snakker vi om under sangene, liksom. Jeg har ikke snakket så mye nå. Nei, men vanligvis så snakker vi liksom andre ting, vanlige ting, da, mer som vanlige karer. Ja, jeg har vært mye på nett. Jeg har vært på nett, ja. Sjekk om det er noen
morsomme meldinger som kom til den sjekka. Så var en som hadde ødelagt BMW-en sin, for han var så forbannet på BMW, så han hadde ødelagt den. Det var ikke en mail fra en lytter? Nei, det var noe som sto i Dagbladet, tror jeg. På, ja. Hvorfor ødelagt BMW-en? Ja, for han hadde kjøpt en svær BMW i millionklassen, stod der, og ja. Så var det vist en produksjonsfeil med den, og så ville ikke BMW hjelpe ham med å rette den opp, så tok han bilen med seg på en svær bilmesse, og så hogg han den opp med hammer og øks. Foran bilinteresserte? Ja, foran bilinteresserte. Litt sånn som tibetanske munker tenner på seg selv for å få oppmerksomhet, ja. Så måtte han måtte ty til det da. Mm. Jeg synes jo kanskje, jeg tipper at BMW hadde hjulpet han hvis han hadde truet med å tenne på seg selv i stedet for å knuse bilen sin. Ja, det er veldig, hvis du har råd til det, så er det litt kult. Jeg kjenner meg igjen i den følelsen han sikkert hadde. Hvis du har råd til å kjøpe en BMW i millionklassen, så knus den foran en bilmesse. Den er rå. Hvem er det som har råd til å kjøpe en bil og så knuse den? Det er jo ikke akkurat noen god investering. Ja, det er ikke altså, rå, men hvis du tjener 100 millioner i året da? Nei, jeg synes fortsatt ikke du har råd til å knuse BMW-en din. Ja, men for å få statuere et eksempel, si her, vet du hva? Dette da er det mer en investering, vil jeg nesten si det, å knuse BMW-en sin. This is what happens when you fuck a stranger in the ass. Som, du er jo Lebowski hos deg! Ja, som han sier i Lebowski, som han knuser den fine bilen som står utenfor til han guttungen som tror har, ikke sant? Og likevel så gikk du for minigolf. Ganske spesielt. Det er på grunn av sliteskaden og slitasjeskaden. Tenk på scener og tennisalbur og faens alldommer. Ja. Det er en som Store Tommy sier på SMS her, hvis du ikke liker noe og alle andre spiser det, og du er flau fordi du ikke tør å spise det, så sier du at du er allergisk. Men det er vanskelig sånn, du, unnskyld, eller hvis noen tilbyr meg da, After Eight, var jeg allergisk mot After Eight, og det går dessverre ikke, man kan ikke spise After Eight. Ja, men du kan jo være allergisk mot, altså jeg tåler ikke mint eller noe sånt nå. Da er du en ganske sær fyr, eller ikke, altså, det er en sær allergi. Ja. Jeg tror ikke mint, jeg så nei takk til After Eight. Alle sitter og koser seg med After Eight. Ja. Det er litt rar allergi. Ja, det er rar allergi. Ja. Ja, men akkurat når du kommer til After Eight, så kan du si nei takk. Ja. Jeg vil ikke ha After Eight. Jeg tar den plummen Madeira hvis du har det. Åh, det liker du. Nei, det er vondt. Ja. Jeg synes det er godteri nok når du kommer hjem fra skolen og skal egentlig spise mat, men spiser deg mett på plummen Madeira, det er ikke så gærent. Ja, men hvis du hadde fått tilbud om plummen Madeira nå, hadde du tenkt, den der er så god at den må jeg spise, eller trenger jeg egentlig å spise en plummen Madeira nå? Nei, nå vil jeg passer litt på hvor mye jeg får i meg. En plummen Madeira, det trenger jeg ikke, sånn mellom frokost og lunsj. Har ikke du sånn app som teller kalorier på ting? Hvor mye kalorier er det en plummen Madeira? Skal jeg sjekke hvor mye det er en plummen Madeira? Kanskje vi gjør det under neste låt? Ja, det kan jeg gjøre, ja. Så kommer jeg tilbake til dere med mer informasjon om det. Ja, vi må bare minne om at vi straks skal få en oppdatering på hva som har skjedd på denne dato, og opp igjennom historien. Hvem er det som ansvarer for den i dag? Det er jeg som ansvarer for i dag også, ja, merkelig nok. Og du, Tore, har planlagt en Fleipoline eller Faktorama som handler om i dag. Nei, i dag har jeg vil ikke si det, for det blir så fiffig med introduksjonen jeg har skrevet, og så videre. Kan du si, altså, område, er vi... Jeg kan si et område, og det er Nord-Amerika. Nord-Amerika. Og jeg treffer på en svært finurlig måte, ikke så finurlig måte, en åpenbar måte, den nederste delen av målgruppen. Altså i alder, eller? Ja, altså ikke den laveste delen av målgruppen. Nei, de som er lave, de som bor nærmest hav. Oh, ja, så, hvor de bor, det er helt irrelevant. De er den yngste delen av målgruppen. Yngste delen av målgruppen. Ja. Så kommer du til å treffe i dag. Er den Justin Bieber-aktig? Nei, det er ikke langt unna, si. Miley Cyrus? Ja, det er ikke det, er det der. Shit, unnskyld, det var ikke meningen. Nei, men jeg hadde ikke trengt å si ja. Men jeg måtte gjøre det for rart, så jeg skulle si nei, og så etterpå så er det Miley Cyrus. Ja, det er veldig bra. Altså, Fleipoline eller Faktorama vet Tore Sagen om Miley Cyrus i dag. Ja, hun som har kysset en stor metallkule med de andre leppene sine. Ja, leppepar nummer to. Par nummer to, som du pleier å si. Vi skal... Du skal sjekke hvor mange kalorier det er i plummen Madeira. Ja, da er det en ting på en servering. En servering, ja. Altså en sjokoladebit. Ja, ja, ja. Ja. Mens vi hører Anja Elena Viken, dette her er Født forbryter, her i Radioresepsjonen på NRK P3. Umulig. Det går ikke an det. Nei, du ble dårlig behandlet. P3. I dag. Hoyte. Truman døde. Stålig ble født. Today. Dagen. I dag. Hjertelig velkommen til dagen i dag. Takk. Mitt navn er Bjørte Kjøstheim. Nok om det. Tore Steiner. Hva hvis du kunne velge et... Hvis du kunne velge et nytt navn, hvilket navn ville du valgt? Det kan være norsk utenlands, det kan være... Bare fornavnet. Steffen. Vet du hva, jeg tenkte på det selv, det. Steffen Kjøstheim, Steven Sagen, ja.
Både Steffen Kjøstheim og Steven Sagen og Tore Sagen har sitt eget navn. Du må jo også velge, da. Steffen Steven ja. Og... Nei, da velger jeg Tony. Archangel, så har jeg lyst til å hete. Ja, det, men det blir veldig... pompøst, da. Ja, veldig. Nok om det. Vi skal si litt om hva som har skjedd på denne dagen her i historien. Aller først, det er 18. september i dag. Ja! Ja, ja det er kjempegud. Vet du hvem som har bursdag i dag? Kan jeg begynne med det, eller? Ja, det er. Erik Sagen, fatteren har bursdag i dag. Erik Sagen, han inviterte fire stjerner som i dag. Ja, det er han. Ja, da kan jeg ta det, det først, da. Da har han invitert de sammen med David Toska. Hei, sant? Ja, så rart. Og så en annen av de Nokas-ranene hadde bursdag i går. Ja, det er kjemperart. Det er noe av det rareste jeg har hørt. Ja, det er i hvert fall små rart. Men det er ikke fjøsnisser rart? Nei, det er ikke fjøsnisser rart, nei. Det er referanse til... Åndenes makt. Åndenes makt, ja. I tillegg til Erik og David, så kommer også Lance Armstrong. Bare skurker? David, Erik og Lance. Fatter han er skurk, ja. Nei, jo, men det er litt sånn, du er skurk! Ja, det er litt av skurk. Ja, litt av skurk. Ja, skur. Så tar vi med Peter Shilton også. Ja, han er ikke så skurk. Peter, David, Erik og Lance ja. Har bursdag i dag, og de skal på, møtes på fire stjerners middag. Ja. Det skal de. Det har servert fiskepudding. Og, nei, ikke, nei, ikke, jeg er ikke tull med fiskepudding, ja. De spiser vel en ordentlig god middag. Ja, det gjør det. En ordentlig god middag. Kanskje fatter han kan velge? Ja. Taco. Taco. Ja. Og dessert, så blir det iskrem. Ja, sjokoladeis. Nei, litt, vaniljeis fra Henning Olsen. Jeg vet hva han liker. Han liker sjokoladeis. Han liker han er sjokoladeis. Nei, vaniljeis som han har sjokolade på. Du blander vår far med noen andre. Ja, du blander vår far med noen andre. Sant? Han spiser vaniljeis også, ja, men sjokoladeis er det beste. Og så er det en sjokoladekrem oppå. Nei, er det sjokoladeis? Sjokoladeis, okay, det er ikke riktig. Han skal få det han vil ha, ja. Det er greit. Og så litt om det som har skjedd i, opp igjennom historien. Det har ikke skjedd så veldig mye. Altid bra innsall, det Bjørte. Ja, det har ikke skjedd så mye i mitt liv. Det har ikke skjedd så mye opp igjennom historien på denne dato. 1947. Har jeg sagt forresten hvem som har navnet i dag i dag? Har jeg ikke sagt det. Nei. Henry. Henry Rinnan. Og Henriette. Henriette Rinnan. Stensrup. Brusgaard. Flere. Henriette. Det er de jeg har. Det er de jeg har, ja. I 1947, 18. september, United States Air Force blir, nå skal jeg si det sånn, United States Air Force ja, sånn, ja. Blir en egen gren i det amerikanske forsvaret. Nei, sånn, hadde du ikke gren før det? Det hadde ikke Air Forsvar heller. Luftforsvar. Hadde du ikke luftforsvar før 1947? Jo, de må jo ha hatt det. Selvfølgelig hadde de det. Men det blir en egen greie. Ja, det blir sånne Band of Brothers, så kommer ja, du inn med fly, slipper det. Air Power Rangers. Kanskje det heter bare Army eller Army, Navy ja. Eller noe sånt, at det ikke ja. Heter Air Force. Ja. Nå prøver vi oss prøver oss i luften en stund under 2. verdenskrig. Hvis det slår an, hvis det blir en suksess, så skal det bli en egen gren etterpå. Så ble det det i 1947. Ja, Gud fikk det ikke til å få en egen gren av det. Ja, det ser det. Men de heter jo for det sånn Airborne og sånt, men det er kanskje ikke det samme. Det er ikke det samme. Ja, ikke sant? Airborne? Ja, du gjør jo det. Ja, rart. I 1919, Nederland gir kvinner stemmerett på denne dagen her. Det er for tidlig! Det er alt for tidlig! De er ikke modne for det! Ja, men de var litt tidlig ute. Nei, jeg synes det er for tidlig. Hvor er det i Norge igjen? Jeg glemmer alltid det. Nei, det vet jeg ikke. Jeg er ikke interessert i det. Jeg er interessert i min egen stemmerett. Shit, det er flaut. Det er i samme drag. Samme drag. Det er i mellomkrigstida på et eller annet tidspunkt. Men hvorfor skulle man rushe så veldig? Man må jo se hva kvinner er før man gir dem stemmerett. Ja. Nå finner du litt hva det er, hva slags folk dette er. Hva slags folk det er, ja. Ja, man kan bare kaste stemmerett etter folk. Nei, jeg er ikke enig i det. Skal vi ta en liten... Avis som galt i dem også, det er bare så det jeg sa. Vi menn. Ja da. Vi menn, avisen. Nei, bladet. Det er ikke en avis, det er et ukeblad, og det har ingenting med saken å gjøre. Jeg kan, siden du sa vi menn, jeg nevner andre herremagasiner. Mann, Slits... Altså, det er ikke bare sånn jeg kommer på noe, og så sier jeg det alle menn Kriminaljournalen Aktuell rapport Finns alle disse bladene enda? Ja, er det galt. Det finnes på museum. Herregud, for en lav energi på Shell, like ved der jeg bor, så er det halv pris på all porno, for det er jo ut nå, ikke sant? Er det sant? Ja, folk har smarttelefoner. Ja, porno, den pornoen du trenger, den får du tak i. Ja. Uten å betale for det. Sitat, Tore Sagen, 18. september. På bursdagen til faren sin. Neste år, så vil vi si, på denne dagen, så sa du at porno, det får du tak i andre steder. Det trenger ikke å kjøpe porno i butikken. Og med disse ord, så runder vi av dagen i dag for i dag. Gratulerer, Erik. Og så fortsetter vi med en melodi, og snart er det Fleipolini her i radioresepsjonen med Tore Sagen. Ja, dette er Macklemore sammen med Ryan Lewis og Mary Lambert. Lambert. Same love. P3. Det er at ballene svulver opp og blir store som meloner. Fleipolini. Nei, hva
Det en palestinsk helligdag. Jeg lover. Det sant. Apolino! Hei! Fleipolini? Eller Faktorama. Rama. Hun debuterte som skuespiller allerede som 13-åring og slapp sitt debutalbum året etter. Siden har den ene suksessen tatt den andre. Film, TV, musikk. Det finnes ikke grenser for denne jentas talenter. Ikke skader det å prøve å treffe den nedre delen av radioresepsjonens målgruppe en gang innimellom heller. Omdreiningspunktet i dagens Fleipolini eller Faktorama er, som dere selvfølgelig alle har gjettet eller visste fra før, Miley Ray Cyrus. Du tror det er kødd, men nei, Ray er hennes mellomnavn, akkurat som enorm penis er mitt. Vi spiller Fleipolini eller Faktorama. Juhu! Hurra! Ray, altså. Ja, det kunne jo vært med i selve konkurransen da. Ja, jeg tenkte på det, men jeg har faktisk mye kulere fun facts, Fleipolinis og Faktoramas, som er morsommere enn akkurat det med Ray. Faren heter Billy Ray, ja. Velkommen til mine to deltakere, Steinar, Bjarte, og ikke minst vårt fantastiske publikum! Ray! Kan det spises, kan det spises. Fleipolini eller Faktorama. Bjarte, hva slags forhold har du til Cyrus? Ikke noe annet enn at jeg har hørt en annen sang til han, faren hennes. Billy Ray Cyrus. Billy Ray Cyrus. Mm. William Ray, som han sikkert heter. Ja, det er han helt sikkert. Ja. Og, men du er glad i country? Nei, en annen sang kan være ok, men det er ikke noe jeg hører veldig aktivt på. Du er ikke en sånn type som når folk spør hva slags musikk liker du, som svarer alt bortsett fra country og opera? Jo, det kan det godt være. Du er ikke noe vanskelig mer sammensatt enn det, nei. Nei, det er jeg ikke. Så du kan ikke like noe god opera? Jo, jeg kan like noe god opera, og jeg kan også like en eller annen god country-sang. Mm. Steinar, hva er Cyrus for deg? Cyrus for meg er, det er en lettkledd ung jente som er, egentlig er veldig redd, men som viser seg fram. Hun er egentlig ødelagt av media. Det er Miley Cyrus for meg. Ok, jeg lurer på om vi bare skal gå i gang med selve spillet. Og det er altså slik at jeg leser opp en del påstander. Det kan plutselig komme et spørsmål. Det er mye rart som plutselig bare kan skje her i Fleipolini eller Faktorama. Og dere skal da bestemme om påstanden er Fleipolini eller Faktorama. Første påstand går til deg, Bjørte. Miley Cyrus vokste opp på foreldrenes gård, Billy Ray Cyrus og kona Leticia, utenfor Nashville. Der har hun sagt at hun elsket å suge melk direkte fra kuas patter, og at det i ettertid har gjort henne ekstra glad i å spille kjøttfløyte. Fleipolini eller Faktorama? Hadde du droppet det med kjøttfløyte, så hadde kundene si Faktorama. Mm. Men i og med at du sier... Altså, at jeg hadde stoppet, at hun elsket å suge melk direkte fra kuas patter. Ja, da, hadde du stoppet der, så hadde jeg sagt Faktorama. Men i og med at du fremlegger det som et sitat, jeg resonerer som for å gjøre kuspørsmål. Ja, det er kjempekult, så det er veldig kult. Så dermed så sier jeg Fleipolini. Stenner. Ja, jeg tror... det kan igjen også at man... Ja. Jeg sier Fleipolini der også. Det er et poeng til begge lag, og jeg startet litt enkelt der med å gjøre det enkelt for alle, men det tror jeg var like greit. Steinar, vi går videre til Fleipolini nummer to. Eller Faktorama nummer to. Eller Faktorama. Joachim von Ribbentrop, Tysklands utenriksminister under 2. verdenskrig, som av Nürnberg-domstolen ble dømt til døden og hengt i 1946, er Miley Cyrus oldefar. Og hvert år den 16. oktober, Ribbentrops dødsdag, samles hele Cyrus-slekta og spiser pattegris og koser seg på gården til Billy Ray. Der er pattegris som ødelegger. Jeg skulle ikke stoppe for pattegris. Hvis du stopper pattegris, for akkurat den pattegris-detaljen, det ville ikke stått på Wikipedia, ville stått spiser et godt måltid mat eller noe sånt. Det går ikke helt inn på pattegris. Så det synes jeg blir ganske greit. Fleipolini fra meg. Hørte det. Ja, det er akkurat det pattegrisen som fucker opp på meg. Mener du at du hadde sagt Faktorama hvis jeg hadde stoppet, samlet hele slekta og koser seg på gården til Billy Ray Cyrus? Ja, med godt måltid mat. Fy søren, så du går på Fleipolini? Ja, jeg går da for Fleipolini. Det er et poeng til begge to. Det er Fleipolini. Vi leder. Ribbentrop er slett ikke Miley Cyrus oldefar. Hvem som er hennes oldefar er ikke visst for meg. 1-2-2. 2-2. Bjørte, Dolly Parton er Miley Cyrus' gudmor, Fleipolini eller Faktorama? Der går jeg for Faktorama, jeg. Steinar? Jeg går for Faktorama, jeg også. 2 poeng deles ut her, både til Bjørte og Steinar. Det er 3-3 og ulidelig spennende for de som hører på der hjemme. Steinar, eller på jobben, eller bil. Steinar? Ja? Donald Parton er Miley Cyrus' gudfar. Dolly og Donald, det blir litt for...
der, den er, det er vrien. Er den vrien? Nei, den er ikke vrien. Du er ærlig, det er ikke så veldig glad mot meg. Fleipolini. Jeg sier Fleipolini jeg også. Det er et poeng hver, og det er 4-4. Og det går mot en super avslutning på dagens Fleipolini eller Faktorama. Stenner. Ja. Nummer 5. Miley Cyrus favorittlåt er Nigger med norsk-svenske Clawfinger. Fleipolini eller Faktorama. Nei, jeg synes det er Fleipolini. Jeg skulle stoppe over før Clawfinger. Bare, altså. Ja, jeg, Nigger, ja. Jeg vil jo ikke tape dette her. Nei. Så jeg kunne... Ja, for det er blodpup til den som taper. Ja, det? Nei, det er det ikke. Vi tar den diskusjonen senere. Ja. Jeg tror Fleipolini. Ja, og jeg prøver ikke å dilte i buksene på steil etter buksene, eller etter steina. Så jeg sier Fleipolini, fordi det er det jeg tror. Det deles ut 2 poeng. Også her 5-5 i Fleipolini. Dere leder. Neste spørsmål er, går til deg, Bjørte, og det er egentlig mer en påstand enn et spørsmål. Miley Cyrus sin hvilepuls er noe høyere enn vanlig folks. Det var en påstand. Alt har vært en påstand, sånn. Men sitter du på svaret dette her, sier du? Vi får se da, når du avgir ditt. Jeg tror hennes er noe høyere. Nei, jeg tror Fleipolini, for jeg tror hun har en rolig hvilepuls. Stenner, roligere enn folk flest? Shit, du tror det er annerledes hvilepuls enn folk flest? Nei, jeg tror en helt vanlig hvilepuls, kanskje lavere, men nå er det ikke høyere. Nei, Stenner. Hva var påstanden at den har påstanden høyere? Påstanden er Miles, Fleipolini. Begge på Fleipolini. Mm. Da deles det ut 0 poeng i denne runden. Miles Cyrus hvilepuls er noe høyere enn vanlig folks, for hun lider av sykdommen tachycardia, som gjør at hvilepulsen hennes ligger noe over normalen. Nei, tachycardia. Fleipolini. Nå begynner det. Det er 5-5, eller 12-post globe til begge, som jeg pleier å si. Folk som tar den, får ta den. Jeg tar den. Det etymologiske opphavet til ordet pils kommer av nettopp puls. Da grekerne drakk pils, sa det glug, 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 glug. Og det var omtrent som å høre et hjerteslå. Fleipolini eller Faktorama, Stan? Jeg tror det skal deles ut en blodpup til programlederen her, ja. Vi men, får se. Først skal det avgjøres som vinner. Fleipolini. Bjørte? Jeg sier Fleipolini. Det deles ut 2 poeng. Det er 6-6, og vi går inn i siste spørsmål. Hvor mange poeng kan vi få her, da? Der får man kun 1 poeng. Okay, ja. Bjørte, hvor gammel er Miley Cyrus? Shit. Jeg tror hun er 22. Steiner? Jeg tror hun er 23. Og da har vi kåret en vinner i dagens Fleipolini eller Faktorama, som omhandler Miley Ray Cyrus og hennes liv og virke. Miley Cyrus er 20 år gammel, og Bjørte har vunnet dagens Fleipolini eller Faktorama! Med 7-6! Det er så hyggelig at dere valgte å følge meg og denne konkurransen, og jeg tror det har vært en veldig god konkurranse. Ja, det har det. Både lytteropplevelsesmessig og konkurransemessig. Så ordentlig. Det virker kjempekult. Tusen takk for at dere var med å spille, og tusen takk til vårt fantastiske publikum! Petre. Ja, vi sitter her, og det er radioresepsjonen sitter her. Bjørte er klar til å gå og spise lunsj. Ja. Nå 8 minutter før sendingen er ferdig. Skrudd av datamaskinen, alt er klart. Sitter og fikk litt med smarttelefonen sin. Du vet at sendingen ikke er over. For meg er den så godt den er ikke over nå. Det, nei. Den er ikke over. Vi skal dele ut t-skjorte, vi skal finne ut hvor mange kalorier det er i Plamin Madeira, det er masse som gjenstår, Bjørte. Men det er ikke oppgaver for meg. Nei, men du kan jo være med og si sånn der, når jeg sier hvor mye kalorier det er i Plamin Madeira, kan si, herregud, ja, men det skal jeg gjøre. Det er ikke data for å si det. Nei. Si hvor mye det er i Plamin Madeira. Skal vi ta det først? Først vil jeg bare si at stemmerett i Norge viser seg at det har vært i 100 år, i og med at vi feiret 100-årsjubileet i år, men jeg feiret ikke. Jeg var ikke til stede på den feiringen. Jeg ble ikke invitert til noe. Jeg ble ikke invitert til noen ting. Er det noen gallamiddag på rådhus eller noe sånt? Kanskje først og fremst kvinner som feirer det. Ja, men... Vet du hva? Er det noen likestilling i det? Ja, kvinner blir invitert til en stor middag på rådhuset på 100-årsjubileet til kvinnes stemmerett? Og hva gjør kvinnene som er på fest på rådhuset når de blir kåte da? Ja, da må de finne noen menn. Ja, ikke sant? Så du er helt avhengig av menn også.
Vi skal dele ut en t-skjorte, eller to t-skjorter, en signert og en usignert. Og den som vinner i dag, jeg har bare tatt en helt tilfeldig utvalg av sms'ene vi har kommet inn i dag, eller, og e-postene, altså... Og det er Sole Stålbakken som har sendt inn følgende dilemma, og det er ikke et dilemma vi har hatt tidligere i sendingen, så dere kan jo ta en altså, hva ville dere valgt her, Bjørte og Tore? Ja. Dilemma er slikke Siv Jensen under armene etter valgvaken hennes, altså til FRP da, eller sove en natt i et rom hvor dere vet at det er en dritstor edderkopp et eller annet sted. Altså legge seg og sove, og så vite at det er en svær edderkopp. Åh, jeg har ikke noe problem med det edderkopp-greiene der. Nei, og hvis det er en tarantella. Ja, da er det jo... Ja, da er det er en dritsvær edderkopp. Nei, men det, er ikke, det må være en norsk husedderkopp det er snakk om. Ja. Det er en svær... den er ikke giftig, men den er svær, håret og ekkel. Ja, men da, hvis den er så svær, så klarer du å finne den og drepe den. Før... Ja, men du skal ikke finne den, du skal bare legge deg og sove og vite at den er det. Jeg er litt enig med Bjørn, for jeg har ikke... Ja, men jeg synes det kan være litt sånn historisk å slikke Siv Jensen under armene. Ikke hvis noen ikke får høre om det. Det blir en nettsak. Vi får høre om det, jo. Jeg kommer til å skryte av det, ja. Nei, jeg går for edderkopp. Jeg står på en edderkopp. Hva spotter du da med en edderkopp halvveis inn i munnen? Det hva skal dere gjøre? Det vil ikke, for det jeg har hørt på... Legge egg, vel? Jeg har hørt på P3-målen der, for det, den søker ikke varme steder. Den søker ikke varme steder, så den vil ikke gå inn i kjeften på deg, eller i nesebordene dine, eller i... Det har gått inn i hjertet ditt da, Bjørte. Ja, det kan du... Ja. Neida, du har bare mistet hjertet her. Nei, men du måtte ta vitsen. Ja, ja. Men du måtte ta den vitsen. Jeg måtte ta den. Den lå der. Den lå der, ja, og luktet. Jeg velger det samme, det har jeg kanskje sagt. Det blir bare å si det samme om igjen. Så dere vil ikke tenke deg liksom, ja, i, det, på denne dato, sånn og sånn, sånn så slikket Steinar Sagen Siv Jensen under armhulene etter hennes valgvake, etter at de vant valget. Det er jo historisk. Jeg synes det blir for smått, men hvis jeg kunne suge puppene hennes, så hadde jeg noe godt for det. Jeg hadde skjønner for jeg har skrudd av maskinen allerede. Hadde ikke du suget puppene hennes? Vet du hva, jeg skrudd av maskinen godt for et par minutter siden, ja. Ja. Mener du? Suge puppene hennes, hvorfor skulle du suge puppene hennes? Fordi det er historisk. Det, alle kan jo sleike under armene. Jeg synes vi skal... Det er mer historisk å ligge med henne. Ja, ja, men det har jeg ikke lyst til. Nei, for du har jo kone også. Ja, men å suge puppene hennes hadde jeg kanskje fått lov til hjemmefra. Ja, hvis det hadde vært et stunt, så. Det er et stunt med P3-TV. Jeg tror det er stunt, ja. Jeg tror det er stunt. Det sier seg selv. Typisk stunt, ok. Ja. Hvor, vet du hvor mange kalorier det er i en servering med plum in Madeira? Der skal vi gjette, synes jeg. Ja, og det er fra Anton Berg her også. Hei, Anton. Hei, Anton. Du er ikke ferdig, du, Bjørte. Du har masse humor igjen, du. Ja, ja, ja. Jeg tror en plomme... Hvor store cirka er det sånn? De er litt større. De er, de er som en... Hva skal jeg sammenligne det med, da? De 87, er, sier jeg. 87 kalorier. 87 kalorier. Er det jul, eller er det KCAL? Det er KCAL. KCAL, ja. Det er ikke kilojul. Nei, men faen, heimkunnskapslæreren min på ungdomsskolen sa bare vend dere til kilojul, for det kommer til å ta over for kalorier. Nei, det har ikke skjedd. Nei. Legg ned jul! Feilundervisning. Når du sa 87 kalorier, da sier jeg 88. Steinar, du vant. Det er 132 kalorier. Ja, jeg tenkte å si hva jeg tenkte å si. 127 hadde jeg tenkt å si. Hvorfor? Ja, verden sa du ikke. Fordi det er helgardert av meg, det skjønner du vel. Ja, det gjorde du, det gjorde du. Men Steinar skal likevel få et brystknepp. Nei, det skal jeg ikke. Jo. Nei, for dere er med på å lage denne sendingen kjedeligere de andre dagene i uken, når dere nekter å ta blodpup, så da skal ikke jeg gjøre det. Men da får du en rett i trynet, da. Nei, du kan mose til meg i armen, sånn som jeg gjør dere. Ja, men når det er Tore, så skal mose. Eller, Bjørte? Okay. Ja. Alt det du kan, altså. Okay. Alt! Den satt, ass! Å, fy søt! Du ser så tøff ut, men du slår som en kolibri, Tore. Nei, hva er det kolibrien slo i den? Hvis det skulle sparke. Knyttet de små nevnene sine, så hadde det slått sånn der. Ja, det var ikke hardt. Jo, det var egentlig jævlig. Ja, jeg var veldig fornøyd med momentum. Det var kjempegodt. Takk for at du hørte på i dag. Vi skal dele ut t-skjortet som vi allerede har gjort det. Kjempebra. Er det noe mer vi plømmer mot der av kaloriinnehold? Det har vi hatt. Vi er tilbake i morgen. Da er vi her fra cirka 11 til cirka 1. Dette her er Rumble in Rodos og Mannequins of Memory. Hallo! Hør flere podcaster på nrk.no/podcast. 3-3.